Hallo, hallo alle sammen. Og nå er det den koselige tida på året igjen. Den tida som alle er glad i og alle ser frem til. Helt fra den er ferdig, holdt jeg på å si. Og i den forbindelse så har jeg ett spørsmål. Who's your Santa? Vel, akkurat nå så er det meg. Ingen panikk. Hva passer vel bedre da enn å spille et spill som heter akkurat det jeg spurte om nå? Altså, hvem er din julenisse? Er det den samme som min julenisse? Hvem vet? Dette er et spill som er gitt ut 19. desember i dag. Et indie-spill som jeg synes så meget lovende ut. Og da må jeg jo prøve det, må jeg ikke det? Jo, jeg må jo det. Vi har en politimann i skyene. Han skal sikkert stå og dirigere julenissen, så han kommer seg trygt gjennom himmelen frem til alle disse husa. Der hvor det kanskje er små barn som venter i spenning på at julenissen skal komme og gi dem gaver. Forventningsfulle små rakkere som dem er. Så vi trykker på politimannen, for det er det eneste vi kan trykke på. Her har vi julenissen. Her har vi en julenisse til. Ja, ok. Opp. Skal jeg nå kjøre res mot julenissen, ser det ut som? Det var ikke lurt å kjøre i å holde seg unna tordenskyer. Det er lurt. Jeg plukker opp gaver. Å, du verden. Ja, julenisse, du. Nå må ikke du prøve. Må ikke du late som at du er bedre enn meg. Alle ser jo at det er jeg som er den ekte nissen. Det er ikke noe tvil om. Selv om jeg tror at han bak der, han bedrageren med skjegget, han har kanskje litt mer erfaring enn det jeg har med å fly sleder opp i himmelen. Fordi han har Rudolf, ser du. Han har Rudolf. Hvorfor kunne ikke jeg hatt Rudolf? Julenissen, er det der, er det sånn du går rundt når du legger gaver under tre? Jeg vet ikke helt om det er i julas ånd, men ja. Vi prøver igjen, vi skal slå julenissen. Eller, jeg er julenissen. Vi skal slå han bedrageren. Så nå er det viktig å passe på å plukke opp alle, ja. Viktig å plukke opp alle gaver som jeg finner. Ikke kjøre inn i tordenskyer og gave. Ja da. Ikke inn i tordenskyer, jeg gjorde det. Aha. Ja, det var ikke så lurt. Gave. Og det er fabrikkpiper her også som jeg ikke kan kjøre inn i. Jeg kunne jo for så vidt, jeg kunne vel egentlig, og burde vel egentlig, ha lagt meg sånn cirka på samme sted som Hannis. Det er ikke der nesa skal sitte. Kom igjen og nissefar, vis meg hva du er god for. Bare på en passende måte da, selvfølgelig. Så jeg har fått to gaver allerede. Tre. Dette her går. Fire gaver. Nå begynner jeg å få teken på det greiene her. Nå begynner det her å gå kjempebra. Bortsett fra at jeg krasjer i piper og enda en pipe. Men jeg får gaver i hvert fall da. Reinsdyra mine ser for så vidt vanvittig. Jeg bommet på den gaven der. Jeg tok den da. Og den da. Og aha. Jeg tror jeg vet ikke hva den der den nissen der heter. Jeg må nesten gi den et navn. Hva med Torgeir? Nissen Torgeir, som skal overta tronen som den eneste ekte julenissen. Vi må stoppe denne andre bedragernissen som har kledd seg ut som den ekte julenissen.
Vet ikke hvorfor han har gjort det. Hvilken glede for han av å late som han har julenisse. Det fatter jeg ikke. Nå skal vi videre her. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre nå. Men, oh, se her, ja. Hva var det? Og hva er det? Og hvor er det? Even for me. Really? Ja. Hvordan kan jeg bevege? Oh, jeg må bruke musa for å kunne gå. Her er det noen som har hatt julebord. Og jeg ikke gidder å rydde opp etter seg nå. Jeg skal finne... Nissen skal... Altså, Torgeir skal stjæle gaver. Fordi vi liker jo ikke at... altså... Hashtag vegan vodka. Ja. Altså, gaver skal man gjøre seg fortjent til. Jeg er sikker på at ingen i huset her har fortjent gaver, så jeg ser så rotete der. Kan jeg skru på vaskene? Touch here, touch there, touch everywhere. Ja, det... Oi, mat. Touch here, touch there, touch everywhere. Ja, du sa det allerede. It's of no use. Ja, really. Kan jeg bruke... Kan jeg ta... Oi. Nå blir det fart, skjønner du. Nå blir det spennende her. Ta alt vi kan. Da kan vi spise den. Nå skal vi bare gå rundt og spise alt vi kan. Og vi skal... I'll get fat because of this. Ja, det er... Jeg vet. Men har du ikke hørt at det er akseptabelt nå? Det gjør ingenting nå. Ja da, spis den nå, du. Julegrøt er bra. Men i kjøleskapet vil den ikke gå. Nei. Ok. Jeg vil opp dit. Da må jeg gå inn. Oi. Se her. Thought fuckers. Thought fuckers. Oi, hva er det jeg driver med? Kan jeg ta julestrømpene da? Er det noe oppi dem? Eller skal jeg putte noe i dem? Hvem vet? Åja, det var kanskje for å hindre at den bjørn der kom ut og tok meg. Fordi bjørner i bastuer, det er helt normalt på dette stedet her. Ja, vi går ikke, vi sprader. Big brother likes watching. What? Ja. Vi har et bilde av han, Mr. Vladimir himself her. Her ligger det noen barn og sover med lue på. Ja, nei, spør meg ikke. Jeg skal i hvert fall stjerne gavene. Er det lurt av meg å røre den? Og her oppe ser vi... Hva er det for en lyd? Vil jeg vite hva slags lyd det er? Skal jeg gjøre noe med Putin? Big brother likes watching. Oi. Shit. Der kom bedrager. Han prøver å... Og bjørnen er ikke glad for det. Ja, gå ned og ta han. Altså, han... Du har helvetes ille i rumpa. Ja, hvem ville ikke satt lenke på bjørnen sin, egentlig? Kom igjen. Der, ja. Sånn, nå får du. Der får du for å late som at du er julenissen. Altså, tappte jeg? Hvorfor det? Jeg vant jo. Jeg ble jo ikke tatt. Nisse, den falske nissen ble tatt. Torgeir, han... Torgeir ble jo ikke tatt. Ok, men da vet jeg hva jeg skal gjøre. Jeg skal stjæle gaver. Er det sånn at jeg skal rydde for at falske nissen skal komme og legge falske gaver under tre? Jeg skal spise den først, fordi jeg kan. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Og så skrur jeg på den. Akkurat som i sted. Det gjør den. Can't touch this. Du-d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 u. Can't touch this. Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Can't touch this. Det er viktig med samarbeid. Men hva i all verden skal jeg gjøre nå? Nøkkel, hva kan jeg gjøre med den? Ok, nå... I see you quite a kingster. Ja, kan ikke du bare gjøre som jeg sier da? Hva er det her for noe? Siberian freshness. Jeg smører det på meg selv? Nei, hvorfor i all verden skal jeg gjøre det? You sick
bastard. Hva har jeg gjort for noe galt nå? Det begynner å tikke. Nå kommer bedragernissen. Han er veldig glad i atomtrær. Hva i alle herrens ting og tang og... Dette er i hvert fall ikke julas ånd. Hva skal jeg gjøre? Kan jeg gjøre noe tull med... Hei! Hva er du for en... Kan jeg... Ja, du... Aha. Mhm. Der sitter du. Siberian freshness. Jeg glemte jo... Jeg har sjekket den andre skuffen, da. Der var det ingenting. Oi, fader i alle... Magic! ikke bare sov dem med våpen og trompeter. Ja, hold kjeft nå. Ikke bare sov dem med våpen og trompeter, de sov også med to eller tre vakter. Jeg fikk ikke med meg hvor mange det var. Men det er... Den gaven tok jeg aldri med meg. Skal inn og stjæle gaven til barna. Men altså, det er jo ikke barn, fant jeg ut. Det er jo absolutt ikke barn. Det er Putins personlige armé. Jeg vet absolutt ikke hva jeg skal gjøre. Nei vel, kan jeg smøre den med sånn her? Ja, det... Hei! Altså, noe må jeg kunne bruke den nøkkelen her til. Ikke den. Jeg har 2,5 minutter på meg til å finne ut hva jeg kan bruke nøkkelen til. Kan jeg låse den døra? Nei. Han liker ikke sånt. Låsing av dører er absolutt ikke... Kan jeg låse den da? Nei. Kan jeg låse den? Ja, nei, spør ikke meg. Vi får bare vente på at nissen kommer. Og stå her og vente. Hva er du venter for? I'm waiting for Santa Claus. What do you think? Nå tikker det, nå kommer julenissen snart. Nå må vi se. Nå må vi følge. Ja, jeg lever. Jeg venter på julenissen akkurat som deg. Nå skal vi se her. 5, 4, 3, 2, 1. Der. Nå kommer nissen. Nå skal vi se hva som skjer. Det var... Thank God, nothing bad have happened. Jeg tappte nå igjen. Hva er meningen jeg skal gjøre, da? Hvis nissen blir tatt av bjørnen, så taper jeg. Hvis nissen klarer å gjøre bjørnen ubrukelig, så taper jeg. Og jeg får servert en snømann med, igjen, med nesa på helt feil sted. Den skal ikke sitte der nede, den skal sitte her oppe, så vidt jeg vet. Med mindre det lukter med... Nei, drit i det. Jeg prøver det her en gang til, ja. Jeg har funnet ut såpass at jeg kan... kline på det greiene her. Kan legge den der. Og så bør jeg kunne gjøre et eller annet med den nøkkelen her også, men det er det jeg må finne ut. Jeg vil si at Torgeir han ser smashing ut i høye herder. Så kan jeg bruke nøkkelen til noe her inne da? Kan jeg kaste den i ansiktet på hodet? Nei. Oi, ja. Jeg fant en gulrot. That's my story and I'm sticking to it. Hva kan jeg gjøre med den? Det ikke tenk sånn. Kan jeg putte den i peisen? Ja, du har sagt det. Ja, nei, hvorfor? Jeg liker det at peisen er formet som en sånn kjernefysisk reaktor, typ. Altså, atomkraftverk. Kan jeg koke den? Se der, ja! Nå har vi funnet ut noe. Da må vi bare vente et minutt på... Eller kan vi hoppe over det? Kan vi bare gjøre sånn, og så... Ja, da. Hadde jeg visst det tidligere, så hadde jeg ikke hatt noe problem... Det hadde ikke vært... Nå
Nå skal vi få se en kjedereaksjon uten like. Håper jeg. Ok. Pang. Nei, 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 nei. Jeg var ikke preparert for dette. God jul.